Hallo, vi skal bære de tunge greiene her. Oi. Vel. Det her går ikke bra. Nei. Kan jeg skjønne det? Jeg føler meg litt lost, for å være helt ærlig. Sist jeg syklet var med støttehjul. Så dette kan bli en jævlig stor utfordring. Pluss at det sto jo på lappen at vi skulle sykle opp, opp og opp. Så ja, jeg må i hvert fall bytte sko. Jeg tror jeg kan sykle i de her. Ja, oi, se, du har også. Nei, jeg har ikke fått sko. Sjekk hvor fint den er, da. Oi, den var dritkult. Nei, jeg har faktisk ikke fått sko. Nei, skjønner ikke. What the fuck? Oh my god, sånn bind på den. Hæ? Det bindet her er vel til å ikke få vondt i rumpa og ikke få vondt i de edle delene når man sykler. Tror jeg da. Mest sannsynlig er det nok det. Isabel, du må ta på den først. Nei! Jo. Hva da? Den her. Men faen er det der? Det er sånn sykkelgreier. Jeg kjenner seriøst ut til å ha på meg bleie. Aldri hatt på meg sykkel... Hva heter det? Sykkelshorts? Aldri hatt på det, så det var jo litt merkelig her. Men ellers så føler jeg meg skikkelig kul, ass. Ja. Å nei! Jeg må klippe hullet din for å få plass neglene. Seriøst, jeg tror jeg må ha saks, liksom. Oi, nei, det der går ikke. Jo! Å, fy faen. Jeg dør. Jeg må se om jeg får plass. Ha, hvor er den? Isabel, vet du hvor vi lå de der greiene nå? Å, fy faen! Oh my god! Nå ble jeg faktisk stolt, for det der var jævlig løsningsorientert. Å, det ser jævlig stylish ut. Vent da, se. Sånn! Watch out! Å, fy, du ser sånn at de klører. Ja. Å, herregud! Kan du låne den kniven litt? Å, satan, den her er så tung. Er du klar av det? Jeg blir jo kø... Jeg blir kø... Er det fordi jeg er så jala høy? Å ja, hva faen, nå må du ta den ned. Da ble jeg hvertfall kveld. Jeg skjønner ingenting. Hjelp meg, Anne. Komme til mamma. Jeg skjønner ikke. Skal den være langt ned eller langt opp? Kanskje jeg må stramme den mer? Jeg må stramme den mer. Sånn. Åja. Jeg løsnet den, vet du. Det var jævlig dumt. Herregud. Jeg er jo veldig spent, fordi jeg vet jo egentlig ingenting. Eller, altså, jeg vet så vidt at vi skal ut og sove i telt og alt det der, men jeg vet jo ikke så veldig mye mer enn det. Hvorfor er alle sin her nede med puppene mine i halsen? Det samme skjedde med meg. Du må stramme den. Nei, det er noe feil med sekken min, seriøst. Nei. Hvis du drar den selv, hvis du drar her, sånn her. Jeg har gjort det. Og så enda mer bare. Så går den lenger ned. Sånn, ja. Ja! Ja! Samme skjedde med meg, så... Oi, satan! Jeg kommer til å dette fremover. Jeg merker det. Jeg er ikke vant med gir på sykkelen, altså. Sist jeg syklet med en sånn girsykkel var på barnesko. Ja, bakbremsen var her, ja. Ja, vet du hva? Nå er vi i gang. Å, hjelp. Jeg dør! Er vi klar? Ja! Ok, vi må sånn tralle sykle først. Rikke, vent. Nei! Ja! Hæ, min er ikke gul. Ja, så kan du ha drivet.